Hei, Kronkevingen. Gratulerer med 25-årsdagen. Vi ser frem til de neste 25 årene. Gratulerer! Bra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring og kring deg, vi står og ser når vi vil marsjere. Bukken ikke nei og snu oss omkring, danse for deg med opp og sprett og spring. Ønsker deg å hjerte alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulerer! Hei, Sankt Kråkevingen. Hallo. Øystein og Shadi her. Gratulerer med 25-årsdagen. Grattis. Takk for strålende innsats i år. Stå på videre. Lykke til videre. Kjære venner i Kråkevingen. Gratulerer så mye med 25-årsdagen. At dere holder ut sammen med Moss fotballklubb er en gåte. Det blir som om kona di hadde vært utro mot deg, brukt opp alle pengene dine og mishandlet barna dine daglig. Allikevel så står dere der i tykt og tynt, trofast som bare det. Supporter er lojale og støtter om. All kreds til dere. Til lykke med dagen. Takk. Kjære Kråkevingen, Norges mest trofaste og ikke minst beste supportere. Gratulerer så mye med 25-årsdagen. Det var en stor ære å kunne spille for dere på Meløs. Det er noe jeg savner mye, så er det nettopp den tiden der. Så igjen, gratulerer med dagen. Hola, hoy quiero saludar y felicitar a Moss Fútbol Club y a su gente en su aniversario. Esperamos ver pronto a Moss en la primera división o en élite serie pronto. Un saludo enorme de parte de Daniel. Un abrazo. Hey, hola, sammen. 25 år. Gratulerer. Hey, Moss. Hei alle venner i Moss fotballklubb, og spesielt Kråkevingen. Gratulerer så mye med 25-årsjubileet. Dere er en fantastisk gjeng med supportere som støtter laget i med- og motgang. Jeg var så heldig å få være en del av Moss fotballklubb i mange, mange fine år. Og de årene der var fantastiske. Også årene i første divisjon, hvordan dere mobiliserte og hjalp laget etter nedrykket var imponerende. Jeg følger fortsatt med Moss veldig nøye, og jeg kan ikke slutte å la meg imponere av den jobben dere i Kråkevingen gjør. Det har vært noen magre år, men dere er der uansett, tykt og tynt. Det skal dere ha. Det er jo sånn at etter regn så kommer det sol, og det kommer det til å gjøre i Moss fotballklubb også. Så hold ut noen år til. Det snur nok ikke med en gang, men en dag der fremme så blir Moss å regne med igjen, det er jeg helt sikker på. Så gratulerer så mye med dagen, stå på videre, og takk for min tid hos dere. Jeg skulle vilja sende mine absolutt varmeste hälsningar til Kråkvingen som fyller 25 år i år. Hade mina fantastiska 3 år ihop med er och på Meles. Stort tack för allt. Ni är fantastiska. Ha nu en fantastisk fin fest. Tack. Stort grattis på 25-årsdagen. Tack för allt stöd som vi fick av er 2003-2004. Obetalbart. Ha en bra dag. Det är en strålande ålder för en stolt supporterklubb. Det var egentlig først nå når jeg fikk meldingen av Jan-Erik at jeg innså at dere er jo yngre enn meg. Og da synes jeg egentlig det har vært litt dårlig gjort å tyne meg såpass mye for alderen min som dere tross alt gjorde de 3 årene jeg var i klubben. Så jeg bare minner om at dere fortsatt er yngre enn meg. Tusen takk for mange fantastiske opplevelser sammen. De kommer jeg alltid til å huske. 2017-sesongen spesielt var et fantastisk år med masse gode opplevelser sammen med dere, og de kommer jeg alltid til å huske. Så ønsker jeg dere lykke til i fremtiden. Jeg legger merke til at mange av dere fortsatt står på noe voldsomt for Moss fotballklubb, og det setter alle vi som er glad i MFK veldig pris på. Og håper virkelig at neste år og årene som kommer blir veldig bra, både for dere og for Moss fotballklubb. Og så håper jeg at dere får feire skikkelig når den tid kommer etter at covid-situasjonen har roet seg litt. Så igjen, gratulerer masse med jubileum, og heia Moss, la hjertet slå. Kjære Kråkevingen,
Tack för god insats genom många år. Jag tycker att tänka på hur kallan har varit den utan dere. Tack för att dere är de bästa supportarna. Tack för att dere har de bästa låtskrivarna. Tack för att dere är dem som ropar högst. 25 är ingen ålder. Jag glömmer att de 25 nästa med två opprykk, ingen nedrykk och seriegull och det som bedre är sammen med dere. Gratulerer med dagen. Kråkevingen, 25 år i år, det er helt, helt rått. Gratulerer så mye med dagen. Dere er Norges beste supporter, uten tvil. Og alt jeg kan si, altså jeg har spilt selv ut på Mellesmåta der med støtta i ryggen, og det er helt sinnssykt. Så det er det eneste vi sier, gratulerer så mye, og mossing til jeg dør. Herlig ringen, gratulerer så mye med 25 års jubileum. Feir med måte, sånn som bare dere kan, alle sammen, selv om det er litt sånn vanskelig tider å feire mange sammen, så tror jeg dere klarer det fint allikevel. Det begynner å bli en stund siden jeg spilte hos dere sist, men den tiden jeg var der, det oppholdet jeg hadde hos dere i Moss, det var bare helt fantastisk, og det tror jeg var mye på grunn av dere, hvordan jeg ble tatt imot på banen og utenfor banen av Kråkevingen. Så det er noe jeg satt veldig stor pris på. Men nå må Mossegutten opp igjen. Kom igjen! Vi må opp! Mossegutten! Hei, hei, hei! Heia Moss! Heisan, fatteren til Mikkel her. Liten hilsen til alle som er glad i Moss fotball. Og spesielt i dag en hilsen til Kråkevingen. Kråkevingen har i dag bursdag og har vært supporterklubb for Moss fotball i 25 år. 25 år, det er helt utrolig. Kråkevingen er der alltid. Kråkevingen stiller opp 100% for Moss, for gutta i Moss og for alt som foregår rundt Moss fotball. Jeg håper at alle som ser dette setter stor pris på Kråkevingen og er med meg når vi nå gratulerer med dette 25-årsjubileet og håper at vi ser Kråkevingen i minst 25 år til rundt klubben. Gratulerer med dagen!